vei gjennom denne byen fikk jeg rett og slett lyst på et eple. Og sannelig med en hatt der inne i kaffebaren sto en hel kurv med de herligste epler på disken, røde og grønne, duggfriske og jomfruelige. Så hva annet kunne jeg gjøre enn å la meg friste, derfor avla jeg den kaffebaren et besøk som jeg trodde skulle være vel verdt en stopp en halv, både sultne og mette, da jeg ba om et eple og svaret fra damen bak disken dette. Vi selger ikke epler. Er de bare til pynt? De er til juice. Da vil jeg gjerne kjøpe et eple før det blir til juice. Det går ikke. Hvorfor går det ikke? Fordi vi ikke selger epler, bare juice. Men eplejuice er det samme som eple, bare i flytende form. Det har ikke noe med saken å gjøre. Og et eple er bare juice i fast form, sa jeg. Skal du ha et eple, må du også kjøpe juice. Men jeg har ikke lyst på juice, jeg vil ha et eple. Da kan jeg dessverre ikke hjelpe deg. Hva om jeg kjøper hele kurven? Hvis du vil ha så mye juice, så gjerne for meg. Men du må drikke den her. Jeg vil ha et eple, sa jeg. Vi selger som sagt ikke epler. Kan du ikke gjøre et lite unntak? Tenk om alle skulle si det. Jeg trakk meg tilbake. Om jeg gjorde det med stil, er meget usikkert. Byen var ikke vennligsinnet lenger. Trafikken var ikke på min side. Jeg var en mann med uforrettet sak. Jeg var en mann uten eple. Jeg tenkte, i magen er det mørkt. I hjertet er det mørkere. Men i hodet, folkens, er det ikke bare mørkest. Det er belgmørkt.